virka for Jesus til fire at mennesker må bli frelst. Til den større neien. Til ikke annet. Og vi merker til at jeg skriver meg alvorlige ting og til halde til at jeg er fordømende. Men til ikke hjertelei. Til ikke at døme. Sannheten tann at Løyvi er så alvorligt at hvis man ikke frelstur, da Jesus kommer atter, så navnet tja ter eller tja hver som helst ikke skriver livsens bok. Og navnet tog ikke skriver livsens bok, da du skal framføre god, så slipper du ikke inn i himmelen. Men så kommer det løye av igjen refsedøm, og Bibelen sier til at det i helvete. Og ja, Jesus tåsar 28 ferier i Matteus evangelium alene om helvete. Og les fyrre kvalitet at Jesus nevner helvete 8 ferier mer enn han nevner himmelen. Og God innskjer onkan syndarens deg, men at han må vente om og liva. Og God har gjort alt til røyer. Jesu Kristi deg og Golgata alt du har bruk for det. Og til Jesus langt gjørst. Han sier til fullgjørst. Hva var det som var fullgjørst? Jo, det var den gjerninger han byrja i ta Johannes Døybaren sier så i ta Guds lampe som ber sin heimsins. Jesus døye for alle synder heimsins. Men til å bære teg som færa ut av Golgata og bodja seg her og takk hon for det som får han ekka gagn av teg. Ødel øya det, ja. Men Bibelen veldig en alvorlig. Det stender til Guds ord at det 2 veier. Og det det enda det. Oansett hva hver finner på å si. Det ikke falsklærere det. Og må god takke og ruska der så til. Og sette der på plass. Det tar kommer å loja veldig en det om høsten. Hvis vi ikke boer sannløyken akkurat som man så får en menneske fortapt, men jeg vet hva blå akkurat hånden. Og dette sier bare bort akkurat som det vi tar hal og liknholdsene som våger seg røntja Guds år. God refser dykken. God setter dykken på plass. Det 2 veier. Han brøye for i helvete. Han smale hever et smalt postur, og til en smale vevor, han fører til himmels. Ja. Det smale posturet, til ikke tog at det så avgjørlig og ringt å komme inn, men til tog at du måste bodja det, du måste eimudja det, du måste gjeva din under Guds rattvise, og avklæde det alle tøyna rattvise, og takke med det frelsene. Lika som det stender om kamelen som til lattere til en kamel for regionaler igjen til en rykene kommer i himmelrykje. Det tog at et postur inn i tempelet at naler igjen. Og jødene kjente alle til at kameler skulle inn i tempelet til naler igjen. Da skulle han gjøre knæ, og han måtte grulva inn i den postret. Så det at skal du inn, så måste du bodja det. Måste bodja det under til at du en syndare, at du har synda, og at du har ongan chans, ongan versens chans, av tøyne gjerningon, eller nøkron. Folk sier, ja, men vi fitt, vi fyrir myndalig folk. Vi ligger ikke, vi drekker ikke, vi banner ikke.
Vi kyrkjefolk, vi døpt, vi konfirmeraje, og så videre. Men erst du frelstur, og erst du frelst, det den brennande spurningeren. Erst du vis ui at navntut skriva ui lamsins bók, ver du vid ta Jesus kjem attur. Det den brennande spurningeren. Og min vitnisburður legger en øtta ut i hjärsta, så blir jeg ikke skylda for det. Det godt. Måtte han øtten motivera til å søkt god medan tog enn Til jeg trykker tog Jesus kommer kjøtt atter. Han kommer kjøtt atter. Holdt kjøtt. Og han sier for 2000 år så jeg kom kjøtt. Og hvor så mye kjøtt det ikke det. Nå tar vi suttje alle tingene gang i oppfyllelse. Så kære to som høyrer, søk god, søk Jesus. Han ikke lengt fra nøkron av okken. Den som søker han finner han. Den som benkar på han, for hånden skal være lett i opp. Kjære Jesus, så bid jeg om at du valgsigner øyne kvann som hikker etter sin her, luster etter sin her, at du gjør ut en omvending til frelsu, og at du gjør ut en høylig eufri og høylig nei, hvis det ikke pura viss ut at det frelst. Jesus, at du ikke leter deg genka, at du ikke leter tåra avia spurning, henge under trilletra, han for alvorlig til tess. Her må være bundet vi sterskare enn trilletra i Jesus. Her må være til enkare som fer inn holdt inn som til trygga enkare, som det som salen okkara kan være bunden til. Halleluja. Kjære Jesus, valgsikna øyne kvann og kalla av mennesker og frels den som hykker etter Jesus i Jesu navn. Jesus valgsikna det.